Hei tid, så det atter her ved en nødgen parste av Gjerstamal. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som teker seg av ljøvnen, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen, hjertelig velkommen til hente parsten av Gjerstamal. Og jeg får spørre Paul hva du hånden ligger av Gjersta i det. Ja, vi da som man kan lise ur brøvnen, og nå vi også om flipper av i 8, og fra første verset, Paulus og Timotheus, tjenere Krist, Jesu, til ødling høyløv, og i Kristi Jesu, som vi Filipper, de omkjønner mannen og samkommet tjenere. Nei, vi tykker og frier fra god til feir okkara, og Herren og Jesus i Krist. Og jeg tar ikke god til mine hver jeg for minnes tykker, og i hver bøn mine, bygge fire tykker, øtlom vi glede. Jeg tar ikke hånden, for jeg tid lykke fra første deg og til nå. Jeg har haft samfellet vi med, og i arbeidet for evangeliet. Og fullvisrøy at han som berger et godt versk, vi tenker skal løsne fullføre det til det Jesus Kristus. Så kan du lese sin trett, Ja. som du er eldre. Han sier at det jo rett for meg å huske så om tikkene ødel, tog jeg have tikkene og hjertene, bæg i landjømmene og ta i verre og stedfeste evangeliet, tid have jo ødel parst vi mer og i nøyene. Tog gode vittne mot hva som landjest etter tikkene ødelen vi hjertaleie Krist Jesus er. Og til å be om at kærlighet tikkere skal være alt rykere og rykere enn, og i kunnskapet og ødelen vite, så de kunne døme om hva beinast og så las være rein og ångon til avstøyt til det Kristus er. Fyllt vi rettvis avvokste som virker vi være vi Jesus og Kristus, gode til dård og lov. Ja, det er gode ord. Ja. Det at man legger mest til alltid at vi er her årene her, og Filippe Brann som helt. Ja. At her det som har haft mest samband vi Paulus og i hans tjeneste og arbeid, ja. Det synes ikke ut som de har haft et særlig kall til at kanskje ødelig har det kall, men det har livet opp til det kall at halte arbeid gengant. At stole honom, fortjellige, Ja. og så lengt som det ber tilkjøtt dem. Da. Det er vi. Og han begynner langt å ta seg om det her i den første versen. Ja, jeg synes det. Ja. Så det er et særlig samband i midtelen her, da. Til det sambandet som en standard det tar et årst virken og til vidtjar og til lekkere træt og noe vin og altså. Flere og flere som er oppbyggt. Tog jeg at du kommer til deg. Ikke det at jeg ikke har noe å lære til nettopp til at det er fra barns øyne, skjønner du? Ja. Og som nu og jeg så gammel og jeg vet meg at klare en rundtur at rett for jo. Det var ikke som gjør det, men det er fein vilja. Ja. Så jeg at bare hoksene om så røytene som jeg ikke er så vel, vi ikke den ikke var, og ikke være her nå i langere tog, ja. Og så det også nye ærer som kommer som jeg aldri ikke har kommet videre. Men jeg har ikke røkt det som er platt til dømes at det gjør fra toften, så jeg vil ikke makt opp. Det kan mye om det fra kyrkene, eller det fra nedbånd. Så har vi alltid rønt å komme her. Og så var jeg det så som man känner av sig att hvis du inte först så saknar du det och så saknar det till oss. Akkurat, ja. Och det är omätligt gott att ha det här sinna dig som Kristus ser som du nämnde här och i tog som du last. Att det är långt efter. För när vi hjärtalar Kristus Jesus. Ja. Och det hjärtalar är vi slett inte näka
oiser av at jeg tog jeg finnes det året at det som ikke rønt, altså. Akkurat, ja. Ja. Ikke rein motiver. Nei, ikke akkurat, ja. Ja. At man gjør det for at få et eller man gjør det for at altså verslige. Og ikke at det som Kristus. Så vi er i Kristus, ja. Ja. Han er i oss. Ja. Og han vil släppa, som Filippbrevet 2:13 sier at god han som virkar ut det kom. Ja. Jeg vil jo virke at jeg vil jeg synd. Så her er han ikke døyle middelen til verslige og til antallige. Nei. Og til så vanligt har vi sett at så gaven er som til få og gjør på når at her vil råkne her for høylaver, altså, hva som man skal si. Ikke det at nå fikk han mer, og nå fikk han inn et eller annet hefen gant, et eller annet som framvis. Nei, nettopp. Akkurat, ja. Ja. Ja, han sier her, at det vers som du siterer, Ja. Det gode vittne mot hvordan langest etter til kan ødlom vi hjertaleie Krist Jesus her, og det så sjåan som det etter måneden, Ja. og han ber om at kærlen skal bare vekse til middelen, og så løsner jeg at jeg kan gjøre for at døme om hva det beint, eller beinast, og så være rein og angående til astøyde. Akkurat. Og så heter verset som han sier, fylt vi rettvises avvokste, som virkar verer vi Jesus Kristi, god til dård og lov. Ja. Og han oppskriften. Ja, han råpskrift. Kan man godt si, ja? Jeg fikk et speil versene fra en av siste Jarlan. Jeg var ikke, jeg alltid vært ute, nøye klar. Jeg speil versene. Og ta lukka meg om etter en ekva, så det må fjerda bare sendende. Ja. Akkurat, ja. Og så er det etter her hvordan stor kraften er som virkar og jag. Det er om metallet, altså. Ja. Det er jo det og i hånden, det er når jag kom. Ja. Vi tar vi åkt inn og flipper av et eisen her, men jeg kan lese sin dojer her, eisen, ja. Han sier i vers 12 at jeg vil at til å vite brøver, at det som er har vært 4, har helt vært evangelium til fremme. Tui her vi våre atlare løyvaktne og atlan hinn og skyldet at det for Kristus er skuld i i lantjon. Og hinn fleste av brørenon hava vi lantjon moinon og i alite av herranon finnje enn meira dirve at tala orgods ataleis. Så menneskjenslig å si, så stender han ikke til til Paulus, kan man si, til han for en fangsel, og hvert færre med gjørst i fangslet. Men Paulus venter vi, og sier at det er til fremme for evangeliet, at han færre i fangslet. Ja. På nekker måte arbeidet til at han færre vittne her, så for 4 timer som han annars ikke slipper frem med at, pluss til at det har blåst dirve inn i hina brødrene her, at det er sikkene her faktisk. Ja. Og jeg snedler løyvaktene. Ja. Og alle hinn og skyldet at de for Kristus skulle til i lunch. Ja. Men de fleste av brødrene har vi lunchen med, og i alle tjærene finnes ikke en mer dirvi at tale orkots ataleis. Ja. Ja, det er... Han er ikke tidsjen, eller hva man skal si nå, til han for ivrig 15 døren til og sier at hvis røysene nekrer som prætka Kristus av øvund og hoved til strøy, men ikke at det var gavn vilja. Hese gjør at det er kærløyk, vitande til at de setter at verja evangeliet, men hiner prætka Kristus av 30 ikke at av røgnen hova, men vi tar i hoksan at
att lägga trångt att säga att lunch om in. Och så säger han att du kan läsa sina verser. Så säger han kvar så, alltså man nästan läser kvar så om det. Ja. Kristus var tog prædikaur. Vi kvossu verið han nu för ett etla sonnon, og det jeg glad om. Ja, jeg skal eisne framvis gleda meg, så jeg vet at dette skal være mer til frelse og vi bøntikkere og hjelp fra anda Jesu Krist. Ja. Dette blir bare nærværende, men eisne opphevja. Ja. Og hver han som vi, sier, som mennesker våna, så her blir vi tidsjen, og tidsjen, det ætsar at her pratika av øvensjuk, ja. Nei, han gjør det ikke. Han hevjar opp om det, fullkomlig. Altså, det ångt vi når det slutt, kjem 4, altså. Og det kan virke på andre måter. Men bjergjen nå til at være som Paulus, det er 4 som han her. Det skal det Norge. Ja. Det ikke mennesken. Til så er det bare planter, altså, i midten. Jeg husker eisen om at her året, jeg var ikke senest til nesten, at var inne i avdøyene her, og i Kolosserbrevet tror jeg at til tiden er oppreist ved Kristus, så søker det som var om man frigjør, og altså, om vi beveger for lagt, så søker vi til små detaljerna blir så reelle store, men tar vi komme fra, og søker heltene, passer. Altså, omanifra faktisk, søker heltene, og til det Paulus gjør, han gjør det. Han ser det, altså, vi Guds eion i verleggene, og vi blir så øyelig smalig, tar vi alt for, jeg vet ikke hva sier jærbundene. Jeg kan bare huske om en lesende bok, Edvardsen, for nekvån han skjøn, kan han fortelle fra sånn bandom. Jeg har ikke hørt han tale om det forresten. Kan han være synd av en kulle som alltid skulle ansast etter. Og de hadde nok en bandagær, hadde gått for høner. Og han hadde til frakt at fenga først en høne, og så gjør han en stryke nere i sanden, til moltene, og så trøste han høtte av hønene nere i strykene, og så var hun lamma. Og fikk ikke gjørst. Og så tog han den neste og sette henne 18-4, og han kunne heve opp en tjej høner som var bare fullkomlige lamma av oss nere der, så nere i strykene. Og så tar han stortlet fra Ivstein, så får han helt her lykka stortlet, og gjør det bare sånn fri egnen av hønnen, og så var det friere. Og han tog det brukte som han har mynd på, da vi ble så jærbunden, at vi bare så ikke her nere, så ble vi faktisk lamma, Vi ble lamma i andalige. Vi har vært så opptidsen at du gjør, og det ikke noe vi, hvordan nekvar, eller hvordan få var åkner vi deg. Det ikke det nærmest en hjertens innstilling til tilværende og til løyve, og til herrene. Og til verset som hans her. Så han brukte seg basta strykene som smadronker til å løse en sannlegg vi. Jeg har jo ofte også med Anna Sjalva i sitter og i fyrre samarbeidsbøkene. Kanna, ja. Ja, nettopp. Jeg har flere for å huske om at det i samband med at det som til å nevne. Du sørst at det leser det her. Om hvordan forærker henne. Men det stender ikke om at hun kan ikke svær, men hun græt. Og det visste han med henne om at hun græt. Og han sier sånn at vi her, hvis du bare stert opp, leste han jo. Så ble det til første kapittel, var det Ja. Og det tar jo hun bygger, Herren Kjøs er en sånn.
Ja. Men jag kan ta läsa här från vers 6. Ja, det stod det som det var allt. Alltså så läs check år efter år kvar jag för det får till hus herrans arka hon henne hänt hatt och så grät handla och vill ju inte äta. Ta sig Elkana med över henne vi henne. Han har kvui græter to och kvui äter to inte. Kvui du så sorgabunden. Äter inte bättre än tutje syner. Och så kjem så att jag hade ätit och druckit sill och ta restest hanna. Ja. Och Eli präster sätta stod och så när vi dorastad helgstom herrans och hjärta sorgsynne be hon till herran och grät sorgliga. Och hon gjorde lyfte. Och ta jag läser detta nu va. Och så som vi nevner det, så sutt jeg så øyla tydelig munnen av hese bauen, konnen tja Elkana. Hver ut han ene faktisk bare bunden av tøy som hører hertil. Hvis Hanna var lykka bunden av tøy gjørerska, kan man si, som hin penninna være, så har hun sagt, ja, Elkana, så jeg passer, jeg pjøst ikke at lunge seg til bøttene til to mer enn touch sine for meg og sånt. Og jeg tar her vi alt som jeg har bruk for, jeg pjøst ikke hokse om, og har penger og kjøtt og mat og alt det som jeg har bruk for, ja. Men vi sitter ut fra søvn her, vi har kanskje ikke vært akkurat i detaljene at vi har korset av Renate, ja. Men vi sitter ut fra hjertelandet til Hanne, hun lover herren hon. Att han ska alltså sonen som han ska hvis han vill ge henne en son så ska han höra herran till. Ja. Och tog var skalt Elkana inte nog för henne. Nej. Tog hon sa en som var större. Och det var herran själv va. Ja. Och tog ville hon ville ha barn en son så att han kunde ta herran. Det som och i hennes där. Tilstanden var så vanlig. Ja. Eli, han klarar ikke at få ham et eller annet at gjøre det således at Herren grøyp inn og i løyvet seg siden hans. Akkurat. Og det var så øyelig for tvivla. Og så kan du lese at her med han sitter og ikke rett henne med gjennom byer. Ja. Etter han har fått vøyne, ja. Ja, og han sier vi henne, hvordan landet først er geng over drutsjen. Sutt til at du leder renne out der. Men han har svære, nei, herre kvinner, ber tunga sorg i hjertan, vøyne og sterska drikk har vi ikke drutje, uthelte best hjertan mot for asjon herrans. Halt ikke tjenas kvinner til å være vana konfolk, nei, alle tøyne har vi tale ut av store sorg og gremjemøyne. Og så det Elis være, færre frie, god Israel skal gjøre det her til, og vi tog hever bi han om. Ja. Ja, han er helt enn av å drukne. Ja. Og så sier hun altså tingene ved han. At han var ikke også til at hun er vana konefolk. Nei. Hun er bare ute og hjertet for herren. Ja. Og så vaknar Eli, ja. Ja. Og han oppdager at her en kvinna som ikke bonden av det verslige. Men hun bonden av det andalige. Ja. Jeg tar vi til oss med at det er så også om jeg ser versen her i Efesos 5. kapitlet. Ja. Her som han sier at rettje til ikke drukken av vøyne, og i tog spytling. Ja. Ok, så er det bare tomrum her da. Nei, sier han. Lät det kom fylle av andarna. Och det var det som var till Hanne. Hon utröste hjärsta så ut för herran. Jag tog som bor ju igen. Och det var troende efter herran. Ja, det fyllte henne. Ja, och det fyllte henne. Och det gjorde alla tog. Ja. Det var inte bara lite mal av fyllning, men fullt. Ja. Hon började för så vitt efter till rätt egeblisten. Det har varit han som står det igen. Ja. Ja. Vi kunde inte vara antallig som vi kallar det. Och sen Herren större tog. Det går till anden och att vi som vi ångfri anledning avspeklar dörr till Herren. Vi är ombrott till sån vind. Från dörr till dörr som Herren i anden. Att det är så omätligt att det är bara fast. Ja. Det är en tjänast. Ja. Det är hesa tjänast. Som är så inte emot. Akkurat. Ja. Och här är det alltså beskriften är fyllt av tog så ryslig han har skick någon. Ja. Och allt det. Ja.
i sendingen i morgen i tjej så var jeg enig at han bav om sinnen i Lukas 15. Og her skjøtter vi så illa tydelig at gosse feiren vil det beste for båda sånne sinner, og der imisker som vi mennesker imisk til. Den ene, han følte ikke han hei nok i feirhusen, så han slappet ut og livet. Og i morgen sier jeg så til at det kanskje han hei hova for å investere i et eller annet, og bygge sånne tilvære sånt, men alt godt han kom og hatt, som det har sagt. Yeah. Og hin heima, men han gjør ikke bruk av tog, som feiren hever giver og reis rett iver i verleggene. Du feiren sier vi han ta til endans at alt, at han sier først baden, du alt du kommer, alt mot tøyta. Så han sier faktisk, gjør vitt som du vil. Du har brukt geita lam, så først du etter tøy, altså. Du har av gøyngakollen, så tek du han eisen, ja. Men han gjør ikke. Og blir jo så tomer av det samme, det eisen jeg vant til, det ikke bare at halda seg vekk fra sterskund drikke, eller hva det skal være, det er noe annet. Men hvis ikke det som kommer fra ferien noen, fyllrokkene steg 4, men så blir vi tom, og i tog tomleggene kunne rettelig bliva som den eldre brøren som bare kritiserer den yngre badjana, og ikke gang kallar han for badjan, men sier så øyla forhaneslig, man hører det, hæsens soner tøyna. Det lukkar som nesten som fariseeren som sier her i tempelen, hæsen tottlarena. Eit nu som hæsen tottlarena. Og med feiren, altså det utrolig hjertelig, altså. Man. Han vil signa boa parstanar. Han, vet du. Han som vet. Altså han leter og har visst at gjør. Ja. Kjenner du? Ja. Og han hever vi Kristus, vi heile andan og giv jo en fytling. Det det som så Paulus nevner her. Nei, lat dere fytla av andan så til tala kvart til anna vi arka. Nei. Spotta. Nei. Så til tala kvart til anna vi salmon, låsongon og andalion voison, Sint jo spela for herran og i hjertatikkar og takkje alt og gode og færen og for alt og i navnet Herre okkara Jesu Krist. Og så sier han være hvert år undergiv i 8 Kristus herre. Ja. At det løs hele. Ja. Og i verst. Først herran og så mennesken. Det er tjänar människa. Ja. Tror jag det helst. Ja. Men vi människor så läsna att vi må bli fyllt av omkrona. Ja, det är. Och jag husker bara om ta i själva vara unga människor och hejer faktiskt allt det som kunde inte med. Och en fitta gente som så sedan blev kona mun. Och han lyckas väl vara ett tomrum innan och men som tog beter, rettelig tulja, ble fyllt vi Jesus som han tåsar om her. Ja, det kan vi. Og vi så løsne, vi skapt så løsne, at vi kunne ikke bare være i stillstand i akkurat sal. Vi må ha enten herren et lagt annet. Ja. Sjåvande livet vi i heime, og vi eisne vanlige mennesker, og vi tar vanlige menneskelige tørver, men det er som akkurat innast av lunget etter. Ja. Hvis det ikke vil mette, så hunker. Nei, så raker det ikke. Nei. Slett ikke. Jeg har også hørt om det siste kapitlet i Efesbrevet. Vi tar nok hatt det fremme for ham. Ja, men det til vers kapittel 6. Ja, her det færtvinnen, bærtvinnen. Og det skal gengast vel, da. Vi skal bare tid på den akte foreldre til kara, og jeg har noe til det rett. Færtvinnen, bærtvinnen. Etter jo første bøye vi lyft.
för att här kan gängast väl, och du kan sliva lunch i land. Og tid fedrar ikke bøttekere til røye, og jeg foster deg opp og tikt og anmenninger. Alt dette minnes det. Jeg virker akkurat sånn. Selv om jeg var nok så omvøldig. Så mistet jeg en gang tæt. Det har vi beundret. Jeg var rett til det, ja. Av kjølsøkjen, altså. Og tid trælrakt, jeg har tikkert etter holdt noen, i økt og bivan, i øynfalt i hjertet tikkere, som var det Kristus. Og ta Jesus var et, mamma og pappa, som det var Kristus. Så akta deg. Og så begynte Herren å lette. Ikke birer av meg, men det var så latt. Altså, da jeg åpnet hjertet, så sier han, ikke vi egnet tjeneste, som de vilja være mennesker til viltar, men som tjänar Kristus. Så det är hjärta, kära, vilja, Guds. Och tjäna av gåvon, hova, och en så tid har totant, herran och inte människor. Det är så otroliga verkligt. Alltså. Ja. Det vet ju att det gåv i ögon och kvarter ska man få att av herran, vill jag nog träda ett lars. Och till herrar, det är samma hatt vi tar, trälnar och lät vara hötta. Det vet jag ju att bäge herre, torra och tickare i himlen. Och jag honom är inte man av honom. Och säger han över stärska herran kraft vältesansa. Alltså, jag vill bara säga att det nu har vi inte ända vi och det skulle vi göra ösna. Att det är väldigt mer en otrolig kapitel. Det är så allt mot lov, färra, och det måste inte färra. Det måste inte släppa. Och så till att det är att det är stärk i herran och kraftvältesans. Lätt dig ner till herkläge gods. Så att det kommer vara ment att inte stanta emot det. Stanta att det kan vara att svika alla upp en tjövsens. Det är inte avkonständigt bara det är inte blå och allt. Men vi ticknar och vältene. Vi herrar hömsens och är som mysk. Och vi anta här önskaparens och i himmelrum. För att vi är herkläge gods. Så att det kommer vara ment att jag motslöven ända det. Stand etter av hon sier at stand etter gyrt og lært at det kan vi sannløyga og lært den vi brenner rattvisnar. Og jeg har som skekvar av foten og barda i hoven og evangelium friarens djevor. Og lyfte litt omframt alt dette kjøltroarenar vi håndskoldet vera. Venta sløtsa alla gløand på innlar en søndag. Det er ikke kjølmfredsenar og svør andans, som er årgods. Biand i andan. Øyn og kvar jeg tog. Vi er alle i akatlan og bøen. Arvesen og tog, og alt i avhaltand. Og biand i fyrir atlun i nøylo. Så sier han fyrir mer vi. Ja, mer skulle være given år. Da jeg let jo munnen, så vi derve kan kunngjera landamal evangeliums, fyrir kvar skuld, sendte på i lunch. At jeg skal tala vid dirvi om det som jeg har tala. Men fyrir at jeg skulle vita, og vi kjøtte møyne kvosse mer, vad vi skal tydje kvoss sin elska i brauren og tryggve tjenaren, gjerran, sier at det kom alt. Altså, jeg må bare si at dette her er så rønt og høyla. Ja, jeg husker om at her talta verset her, han sier her at du ikke akkur stender bare, det er ikke vi blå og holdt. Ja. Og blå og holdt til ombar mennesker her. Ja. Men vi sier at det er her det er ganger fyrir seg. Ja, her ganger det fyrir. Men Paulus sier noe helt annet her. Ja. Han sier at mennesker i verden kan være stort av tikkenen og valgten
og av Herren Heimsens og Jesu myskre, og av andre her ønskaberens og himmelrommet. Og tog det ikke mennesker Nei. som nærkant tog i okra fortjendar i verden. Det det ikke. Og Paulus fikk jo rundt til av på snakk om at det bare det som lås i Johanne at han sier her i lunsjen, at han hvis det en fyr at sitter illneidast inn og sier løyvaktene, så får han servera Kristus for dem. Tog han ser henda sannleikan, og til en verileik uttøy og skjønnlige, og her stender at vi ante her ønskaparens ui himmelrommen, og jeg halte til å være, lukka mig, Vi ante her ønskaparens ui himmelrommen, og så hoksa vi rundene, altså, som at det er sveimann ikke er. Men det er ikke han tåsar om. Han tåsar om dimensjoner som oman fire til vanliga fysiska som vi sutja. Og da vi så hoksa til dømes kreaturene, djårene, og vi sutja enta rådyrene, altså rånsdjårene, de drepa bare for at eta. Det er det som tog drepa, og det gjør vi jo eisene, vi har jo grindadrap og alt mulig sånt, det er for at eta. Men mennesker, det som vi sutja i heimen, det er kanskje som ångade for som i ønskapet finner på at gjøre så antimåter øre menneskene, det kommer ikke bare fra dem selv. Det kommer av velton og makten som styrer menneskene. Og det er bare en som har sikret at hun valgte noen, og så kan trykke okken og sikre okken. Og det er Herren Jesus Kristus selv. Du har rett. Og alle tøyna vil det knytte at det er andalige. Altså motsvære til andre her ønskabarens. Det er om at takke kjolmfrelsene og svør andans og bian til andan og en og hver tøya. Han sier at her om tjenere herrens. Her er vi jo i Timoteusbraven. Og i Timoteusbraven, og 17 Timoteusbraven, tar jeg 24, at tjenere herrens, øyer ikke strøyast. Men vi har mildt vi alt, for at tjene øren, tålen tjene vi rilt. Han skal være spek for det, og alt som setter seg med at ganske godt annet om noen vending. Så det kunne være natt for nærre kjøvsens. Hon det fengt gjøre vilja. Akkurat, ja. Hon det fengt gjøre vilja. Ja, akkurat samme tanken her. Ja, akkurat samme tanken. Ja. Det er et liv som er så valgsiktende, at det er livet som Jesus kommer. Det kan bare ikke beskrives. Nei, det må bare livast. Det må livast, ja. Nei, jeg husker etter her, nå leste du, jeg har til å sitere det her, etter her, at han sier i vers 12, at en så tid til elsker av mine i åren kapitlet, alltid har vært lojen, så arbeid ikke best, som tar vært tjatekon, men oppåt nekk mer nå ikke tjatekon, vi øtta og bivan oppa frelsotikkere, det er mulig at skulle steg, og vi frelsotikkere, tog god han som viskar uttikkon, bæja vilja og virka etter gåa vilja søgnon. Gjere alt utan at knarra og utan at ivast kvui, så til kunne være lydaleis og rein og lastande bødengods mitt og i renkvørkare og øvjare at, så til vise til kunne tarra som himmeljøs og i heimenon og halta fram årløsens med til rås at det er Kristus her, at jeg har ikke rundet til ønskes, jeg heldur arbeid til ønskes. Og da han sier at det er så tid, viser at det er middeltar som himmeljøs og i heimenånda, så har og til jeg sjåvant han tanker det er gåer, at det er vi avspekla, altså vi tar ikke ljøs i okkur, jo det har vi. Han bor i okkur, han er ljøs i okkur, og det ljøs fjælest ikke, Nei. men han sier omfram til
att halda fram årlusen, så. Ja. Att halda fram ett livande åre om frälsna och Jesus Kristi, ja. Rätt. Så faktiskt som bleie tja Peter Habergard, Liv och lära. Eller lära och liv som han venter her kanskje. Det år, men det liv, va? Han nevner det så mest, det er 16. verset her, så. Treppi 2. Ja. At om jeg tar være offraver under offringene av trygg tikkere og tjenest om fire henne, så gledes det og gledes sammen vi tikkene ødel. Og sammen skulle jeg også tid gledes og gledes sammen vi med. Altså, det er utroligt han forlengt. Ja, høylet. Det var offraver. Ja. Og gledes du ut i. Ja. Ja. Men det er en utrolig glede da man kommer sammen med tryggvante som leter seg fytla av andan. Ja. Ja. Og man kan godt si at det er motsatt om til å øve det. Godt se ut fra munnen like med, altså. Ta i til den naturliga slapparå, den var rettelig å hugga litt, altså. Selv om det kunne være hampeligt, ja. Så var det på en motsatt. Ja. Det er ikke hampeligt. Nei. Ui mer, ui halte munnen. Ui ikke godt. Nei, det var så, ja. Ja. Men du er bedre ikke bare Nei, det er det som bor i Jakob. Ja. Jeg minnes som bare i år som jeg har fortalt det til. På Kjuraberg. Da jeg var... Den første turen så var vasket i nye, ja. Og så den hestturen. Da var jeg atteteksten sammen med Jekvann. Tja, og Djuros. Ja. Og Hennes Lassen, ja. Vi var det her. At vakt. 6 timmar. Og så 6 timmar. Så minnes jeg at her som jeg har fortalt det. Hvordan jeg ytterligere blavet i leiv ut av lemmen. Så han tar skvera i sånn, man sier. Stå bare ikke ut. Det var snakk fisker og ja. Og jeg gjør det med å ta i smjøtt. Leiv ut. Og fikk kjeten om, og fikk han inn om, og krøkte og så at vi kunne finne hal, ja. Det var så rævlig fisker og ja. Og så gjør jeg gjørst det med det tog som jeg alltid gjør. Og det skulle gjøre tål. Inntil det. Det hendte jo ikke, sånn. Og jeg sier noe som jeg ikke alltid har sagt. Hei, onkel Addar, tar du også. Ja, bæget han som stod i Gjelsen røpte her vi spillet og kibaren opp igjen. Vi har brunnet til han var alltid der vakten og kjolvor. Det stiger det meste av tiden. Nække ut av kvalitet igjen. Og da var det Jekvann. Så som det jeg Jekvann tryggvann, ja. Det sier ikke jeg har gjort det, så var det ikke. Og nække hun tog jeg det. Det er det. Og han sier med Paul, det var den øyneste av åkken som tryggva Jesus, som ber et år fram og tar det møtes. Og jeg er inne i her som vi dauta han. Og at det sømtes ikke for det at sies i årene. Og det er menneskose kjøpte han for, men bare høyre det at han var tryggvand. Jeg er ikke stål av at spørste han, ja. Men nå sier han, tog jeg ble ytler, ja. Rett hjemme. Så jeg fikk dobbelt.
Jag fick ratten från. Och jag fick veta han var min bror där. Han och svärt att jag visste jag har inte han. Jag hörde någon gång. Jo, och det hörde det. Han och sen och grå. Och vi var så den runt vi hållt en standard alltså. De var så kvickor. Ja. Det var inte alltså. Du hever rent fysiskt det ikke falt på å gjøre det som du gjør det, men du skulle ikke. Nej, jag skulle inte. Nei. Jag skulle inte göra det. Så det kunne ikke galt. Ja, alltså visst nu så var det slitt nej så var det. För det stod så rävlen jag var. Men jag lärde mig gott. Ja. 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 Ja, altså, jeg vet ikke, det nu har vi bare nøkla som, eller vi har som bakgrunn, og det er alltid vi lagt denter, og man vil høre folk si om det er tryggvande, men jeg også om ta og han, så vi Elias, og sier vi han er helt nye bøkter, at jeg har 2000 mann ser som ikke har bøkser for ballen, og det er så avmedlende folk i følgen som er tryggvande. Ja. Det er bare lukket som om at det har ikke akkurat så med bakgrunn som vi og andre som vil slippe høyre for å snakke om det. Det har vært inn i seg selv. Ja, det har det. Og det viser det i verst, ja. Ja, det var det, ja. Akkurat. Og som i sånn før som er så kommer det frem og at det, og det er godt verst. Ja. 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 Ja, det er selvsamt, da. Ja. Herren sitter ved en selvvår. Det er Herren gruper inn på den maten, så er det nøyet. Ja, altså, nu har vi då som Paulus og alt det som han visste, var kommet å kjenne i Jørgen Løyve, og så Elias, profeten her, som utrettet så offentlige storverk, altså fra Herren, men som ikke skiler vel, så han ikke skiler til at det her som finnes elda fattelig av himmelen, altså, det var ikke Elias som fikk elden fattelig av himmelen, og brenne alt der oppe, det var Herren selv som stedfeste, at stiger her, og så renner han undan disse her kvinnerne, Jezabella, og skiler ikke at han til Herren som vet å gjøre, og for bare langt inn i seg selv, og langt faktisk, høyre minne til det som Herren sier. Kanskje bare mer og mer såla som du nevnte Johan, ja. Og så kommer Herren her. Og det er alt godt for Johanna. Men at det er jo sant, altså. Det han så var byen om at jeg kallte Elisa. Ja. Jeg var profet Atanas. Ja. Så sier han via han at han ville ha dobbeltan. Ja, dobbeltan pass. Dobbeltan ekva. Ja, og det som... At det er andre som bor i hånden. Ja, som bor i hånden. Ja. En ekva har lest det som heltene. Så det skal ta mennesker tankegången. Jeg bare får en synder at du over det. Men det er Lisa. Han visste akkurat. Ja. Og jeg vet ikke om man kan si løy nok, men så gjør han dobbelt sånn jeg under som Elias. Ja. Så han fikk det. Jeg var i Norge, at den konen bor ikke her. Jeg må ut i landet når hun bor, jo. Jeg var en samkomma. Stekket i det kiste kjenn. Og jeg fikk konen. Og hun åttet seg på til noen gammere. Om Lisa og om Elias og Lisa. Jeg må si at det var interessant å lese. Det man kom til det som er i Atlantøytning. Ja. Og det er det som vi sitter ved det. Og det virker for meg som det omgatt i når ferien framer alt. Det er bedre, ja. Det er til å gå og vitte at det er
Her som herren hever tidlig bygg, for her har han unga planer om å flytte ut etter, tvers til måte. Nei, slett Han har inntaget mer av oss. Ja, det er det som er hans her. Det er det han alle finner vilt. Mer. Vi er i hans her og. Og Sangre sier alltid mer rett. Ja. Omålt. Nei. Kvant han ut. Alltid mer rett. Og jeg minnes øyne ta i toften ta om hestet, ta sånn jeg skilt fram vid stranden, ja. Og då tar för vi gatten och så körde det så fast i land och så en tröj gatten och så fast i land och så stickte det skiltna i gatten där. Och det var det väckt och så. Och det var så var det kvalt att ta en bil och kort ut här och det hände när jag var toft. Det var hyggelig å være det. Og så jeg var her til det før. Det var en lastbiler. Og tar vel staffa vi igjen da i bilturen. Så først så kører han det. Når jeg er stand her og tar seg vi med om ikke skal vi si nøy. Jeg er ferdig ikke til. Mamma sier jeg må ikke ferdig. Så har det sin det fyrt her. Så kommer Harry her. Han var fötter i. Jag var alltid han var född mycket sätt ja. Och han har så här på i. Ett här så igen. Så jag det går. Jag alltid tog skitch för. Han lagt mig. Bilen kort. Mitt för sig ut hitcha. Vi antar stikt och silterna och i gatten, ja. Och medan vi sitter här så får vi ta vita att en dronker i dig. Christian Lotte att han är fett dronk. Han sitter ju i hus någon. Kör chaufför någon. Och bilen är i rottlas in i motor. Det var bara ett hus in i Saltnäs här. Det ständer en, men nu är det, vi har brått nya. Och han krossades i mitten. Hårena och ja. Det är det. Och så fick det ske, ja. Som låg på alla lasten, ja. Det var just det brått med böjning och så. Det var ja. Så sätts i minne. Det sätts i minne, ja. Hva gammalt det vært helt da? Ja, det er om det tog inn at jeg må norska sted. Færre skolan, et eller annet. Akkurat. Her er løy. Han har ikke ganske akkurat. Ja. Herre, det er røyla nekver farner, ja. Ta imot dronjen som er hei samband vi har tatt. Det är så imme som ja. Som Louis Elia. Ja. Ja. Det är det. Och det är immest. Ja. Ja. Men det är det enda. Ja, det är så lätt. Jag så lätt nu, ja. Men Toften har fyllt ölanäck och i tunnen uppväxtra. Ja, måste ta mat att det är det tjockt ödla sjön det heimbygden. Det var en samkomma som var man kan gott säga att kvinnorna var ommättade i antal. Och att det var öjdomsorgan fyra mer kossor. Och det hade män röjsten där som var framår, ja. Det var kanske inte några hemma som kvinnor. Nej, jag var bort om sommar, nekvar då. Inte alla, men nekvar, eller nekvar. Det var inte fint att bli gamla att det lyckas som. Var hemma. Ja, det är bara på andra mat. Det var pura naturligt av hela alltså. Det andra igen. Gröpen och i Louis akkurat det samma som det naturliga alltså. Akkurat. Ja.
Jeg har alltid tatt tog at ja, mamma, hon har ju en hon var äldst av ett och syskon, ja. Och Men hon var inte ofta. hon var förklar, läst. Ja. Och hon som var så många gånger hon tante väl affären Lukasson. Var känt sitt vittna till danståna. Och platt jag affären här och köpa till lite blå och så forskjelligt som det stamte jag till hus. Och så hon är så värig här och att runt lån var lögst och det var inte större hus. Så här måste det lyckas som sa jag var nörden, men hon sväv. Hon var äldst och hon sväv så jag har en kammare. En som har ett liten kammare. Och hon i lagt att läsa till blägen. Men pappa var så omöjligt antal er. Och gåvor, alltså. Många titlar. Han känner så in spekliga utan att de var när stod i vren. Och han säger att de läser och hon spänkar inte under dögna. Men han är i säta. Och så länge så bara boja, hon visste han för att komma att han riktigt inte gjorde hållt den. Han kom in att vi har nödjat som man inte se. Kära älskar jag dött. Det är så alltid rätt. Rätt änden i ett nödjat testament. Och jag läser att jag blev hon frälst. Och papen, han drunknade i tjejträtt. Ja. Sen var. Okej, ja. Och Det är han som tror kallar upp efter det. ja. Ja. Och det var en öjlig miss. Och ta var hon självan till det giftsutskjetet. Så var det inte om det giftslaren drunknade, det var det inte. Och det är en öjlig avvärskan av alla familjerna och alla bygderna. Alltså. Men hon var så att efter 35. Och att henne så en kona som var och Jack var han. Gift ut att efter. Hon visste om henne. Och fick han ut här. Och ta var det uppe från Foklafyr till gång ut av Toft. Jag vet om att han träff. Han själv fortalte mig att han själv var pappsäkerhet. Ja. Så jag mötte honom och bjöd honom innanför en dräckamon. Och säger vi han att han ska ha en fjärde morgon så till jag. Han får ut av vitsa döttrarna han var för en att tjäna Toft. Och han visste inte om hon var frälst, säger han. Och det var örenten, säger han. Och han kom efter dagen efter. Det var det lockligare att fortälja att han fyrste ämnet. Att det var hänt som han yngste. ja, som han tror jag efter dem. Det är... Ja. Vi tackar för det och våra förfädrar. Färger och vågor och färger. Li och ägsni, ommar och appar. Vi lägger det att linna till hjärtar. Jag tackar för det. Så går till att vara vi och Annie och vi. Och helt jag kom upp ägsni och i som värst. Jag måste säga jag omvetaliga glädje för. Jag kunde sitta här samma vid Daniel och Annie och uppleva. Trina nerver och det är inte näka som kommer fram till vidare så dumma lir. Men det är till släppra väskor i och. Och det är att det ska vara ett större och större mål som vi deltar större.
Då vi der og jo det som du elskar. Og vi elskar det. Og takka det her for foreldrene her som omsorgen har fått. Og siner og hentan døtter tar har legget det inn alt sitt hjert. Prøysat her og hittant om det at og innanfor så vi heimendortene og skal søtja det som du og være der loik i alt og alle ræver. Amen. Så hese parten av Gjerstavann kommet enda, og vi får takka for oss. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som teker seg Leonon, Paul Fære og Kjolver, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hese fer. Parstar av Gjerstavann som har vært, der kan du finne av YouTube, om du leiter av Iktus Sjønvarsp. Og hese parsten, han kommer eisne av lagt det ut her, han kommer eisne av sender av Kristelig Kringvarsp. Så en affær, tusen takk for hese fer.